das Statuskommando kontrolliert und die Sarah Tabak hat mir klar, die haben ihn nicht verstanden, sie haben ihn ja nur noch mal rein, was haben sie getan, er da auf der Grund. En rå start ifra ytre sporet og legger seg bak Lars Reidar. Dette har ikke Johannes tenkt å finne seg i, så her nå går hjernekapasiteten litt for fullt. Skal jeg ta alternativet nå, eller skal jeg vente? Nå er det slike halver der i veien foran oss, Lars Reidar puster meg. Dette var ikke bra, dette har vi ikke tenkt å finne seg i. Der ser vi Johannes går nok i den alternativen, ja, det var nok lurt. Og så får vi håpe på utreden, og dermed så får vi kjøre litt ned, og vi har en kjempe tid på 0.32, det dagens beste tid så. 32.73, det den beste tid så langt vi han hadde 34 i innledning, det var bedre, det var det som vi har sett, det var 6 i innledning, det var bedre klart. Varme i både hjelm og handskerne og så videre, men vi ser Lars Reidar skaffe seg en behagelig luka ned til halvveien, og Johannes ligger nå og skuer på Håvard, og skal prøve å bremse seg forbi han i Pisus. Det er ikke lett, men vi er grislunge, det er svinget nå, og Håvard har kjørt bil før, han har kjørt på crosskart, og han har hatt masse kjøretrening. Lars Reidar får en ny passering på 1.16, og det er et par sekunder bedre eller så det er god tid og andre passeringer fra i dag. Så er det Johannes etter halvveien, men på halvveien gir det ikke med døren her, og vi ser hvor TV-en henger fantastisk med det som er med golfen sin, men det er noe mer mot en svak eller andre mindre volym, og så har vi Håvard som er i 40, som er nok ikke har kjørt en volym som er ikke da i år, sånn at det blir en sånn har ikke den samme laksen. Vi får så tar Lars Reidar alternativet. Det var ulykker sånn, for det betyr at han er på 43, og det betyr at han kanskje ikke får helt det som vil spørre, eller det er to som kan bli en første gang. Johannes er ikke langt ditt han. Vi vet at hele målsvingen utgjør på asfalt til slutt, utgjør bort til 5 sekunder, og så skjer det ikke her. Nå får han altså, det er klokka inn til 2.46.34. 2.46.34. Det er over 4 sekunder, eller første omgang, du har kjørt i kraft og